Det må ha vært en krampe. Det kan jo kjempevondt å kjenne som om noen trekker deg ned. Det er helt normalt. Det føles overhovedet ikke som en krampe. Jeg tror vi skal få deg opp i seng. Og så kan vi rydde her nede. Hvis vi fjerner tjep der. Nej, det er jo fyldt med bræk. Hvad er det? Hvad? En celler? Oj. Hvad er det? En celler? Jeg ved ikke. Har du den? Ja. Jeg er helt i hodet, da. Bernard, der er noget, der hedder sensibilitet. Kom nu. Jo, men altså, kanskje det er en vinceller, da. Kanskje jeg finner noe classy, eller... Du har da aldri kunnet vin. Nei, jeg liker å være classy. Hallo. Jeg kommer til å brekke nakken denne. Ok, vi har akkurat funnet en kjeller i huset hvor vi holder til. Der er det et creepy barnebilde som vi kan henge på veggen. Se her. En god gammeldags creepy dokke i spindler. Jeg har aldri visst jeg hadde en kjeller her. Nei. Sag, sikkert fra gammel amputasjonstid, før man hadde rent utstyr. Da brukte man jo sag. En bok. Okay.